Eller folk vet jo kanskje det, men det var jo et par sesonger der hvor du var jævlig bra da. Sånn der, for nå kanskje det blir i og med at det sportsklubben og alt er bare kødd på en måte, at det blir kødd der bort, men du var, det der siste året du var i Asker der, så må du faen ha vært, ja, det kan ikke ha vært langt unna beste ligaen da. Hvis man... Ja, på, i hvert fall Beck da. Ja. For det var liksom, i hvert fall for laget vårt da, så var det jo deg, og så var det... Bare masse, altså, masse junior og noen gamle ringrever på en måte. Ja. Ja, det var jo ganske bra da, men, og da skulle jeg snakke om at jeg egentlig skulle til Sverige og sånn, men jeg er jo den der klassiske, jeg har liksom spilt VM, og jeg har spilt, hatt landskamper og alt sånne ting, men så dro jeg aldri til utlandet, og det er sånn, man angrer selvfølgelig på det, men... Ja, du gjør det, ja. For det er liksom, det er mye sånn der... For det første så, da jeg var 17, eller 18, nei, 17 var jeg, så da ble jeg spurt om å dra til HV i Sverige, for å spille liksom juniorhockey og være sånn hospitant på A-laget der. Ja, typ fotball FCK da. Ja, typ, ja, og så blir det som du får A-lagskontrakt, men du tilhører juniorlag, kanskje får liksom hospitere opp på A-lag og sånn da. Og det er jo sånn, det bør man jo egentlig gjøre selvfølgelig. Så, <ja. laughs> så nei, da var det en av Europas største klubber og, ja, og sånn. Men da husker jeg fatteren sa sånn, du skal ikke bo alene i Sverige og vaske dine egne klær og liksom... lage mat selv, og det sa han liksom, det kan, da må jeg være med der liksom. Ja, okay. Han kan jo ikke slutte å jobbe for å være med meg liksom. Nei. Så det var bare å glemme, rett og slett, og så, men så var det liksom, ja, de årene vi snakker om da var ganske god da, det liksom det tilbudet jeg hadde som var, hva jeg var nærmest å si ja til, var jo å dra til Mora. Ja. Som er de har to ting liksom, det er målgangen i Vasaloppet, det er det de har, og så har de Mora kniven da, som er sånn kjent sånn fiske, sløye kniv, eller altså ja, kniv da. Ja, ja. Bortsett fra det så er det liksom, det er et systembolag, en Ica og en kro liksom. Åh, det er så lite, ja. Okay. Altså det er typ, Trysil blir svær by liksom. Okay. Ja, ja, ja. Det er såpass, ja, ja. Det er helt vilt, så... Og da var det sånn, da hvis jeg kom opp dit på, og skulle bli liksom vist rundt av treneren og en som heter Harald Lykner. Okay. Så, ja, ganske sånn trenerlegende i Sverige, men så kjørte jeg opp dit da, du gjennom, du kjører liksom opp forbi Kongsvinger, og det er bare fra Kongsvinger til Mora, det er bare skog liksom. Ja, ja. Det er ingenting annet. Nei. Kom opp dit, og så tenkte jeg sånn, jeg kan ikke bo her. Nei, jeg skulle til siden og sa det, det hadde sånn ikke passet deg. Nei. Og jeg hadde jeg alltid syntes det har vært gøy å drikke og sånn, men der tror jeg hadde drikke mye liksom. Ja. Det er ikke veldig forenlig med å være toppresetøver liksom. Nei. Så da var det mest sånn, her kan jeg ikke bo. Men så, samtidig så angrer jeg på at jeg ikke gjorde det, fordi du er mye ute og reiser og sånn med laget, så det hadde sikkert vært fett da. Og så er det der, jeg fikk aldri prøvd det, som er jævlig dritt. Men ja, og nå liksom så jeg tenker ofte sånn, hvor god kunne jeg blitt? Mm. Og så prøver jeg ikke å gå den fella sånn, ja, jeg kunne blitt god. Ja, ja. Det, for det blir sånn her litt, altså sånn, hadde ikke vært for, så... Ja, ikke sant? Og det er så jævlig mange som snakker om det, bare sånn, ja, nei, jeg kunne, hadde ikke vært for den skaden, eller hadde ikke vært for det og det, så hadde jeg vært jævlig god. Så det er jævlig teit å si, da. Men, ja, da ble det liksom... Men jeg tenker liksom, kanskje at du er en av de få tilfellene hvor det hadde vært, altså, hvor det kunne vært litt interessant, da. Og sett? Ja, hvor god du kunne blitt. For, husker jeg feil, var du ikke invitert noen sånne her NHL-camp? Jo, det ble det, jo, til Blue Jackets eller hva faen. Ja. Ja, ja. Ja, ja, det også var ganske sykt, tenker jeg. Da var det jo, det var U18, vi spilte U18-VM i Polen, sa nok i Polen, de trenger ikke å dra. Nei. det er ikke noe ferieby, for å si sånn. Nei. Men da, danskene er jo ganske gode i hockey, og det kullet vårt, 89-kullet, jeg tror de har hatt liksom 6 eller 7 stykker som har spilt NHL. Ja. Liksom Bøtker eller alle de gutter. Ja, ja, ja. Så da vi skulle møte de, det var selvfølgelig BVM da, så var det liksom oss og Danmark som var liksom, eller Danmark var favoritten da, og så var vi som en liten utfordrer. Og så var jo alle NHL-klubbene var jo der for å se på de danskene. Ja, ja. Og så spilte jeg liksom, jeg har aldri vært så god i hele mitt liv. Okay. Ja, det var sånn, folk lurte på hva som skjedde, liksom. I meg selv inkludert, da. Mm.
Og så husker jeg, kom vi hjem. Det her var jo, ja, nå faen kan det ha vært da, på liksom etter påske eller et eller annet sånt. Og så kom jeg hjem, og så litt sånn nærmere sommeren, så var jeg ute og klippe gresset hjem hos mutteren og fatteren, og så kommer fatteren ut da med telefonen, så bare, ja, det er Robert Jonsson, som også du hadde på. Ja, NTG, ja. Som er liksom, ja, nå er han vel sportsjef på NTG, tror jeg. Ja. Ja, men han var liksom treneren vår da, svenske, bodde i Norge lenge, klingeren. Og han, så sa han sånn, ja, nei, sitter du ned? Jeg bare, nei, jeg står og klipper gresset, eller noe. Og så fortalte han at Columbus Blue Jackets hadde ringt da, og ville ha meg over på sånn camp der borte for å liksom se om jeg skulle draftes da. Mm. Og da, det er jo stort selvfølgelig. Ja, det er jo det største man kan. Ja. Ja, ja. Og så snakket jeg liksom med Ole Kristian Tollefsen som spilte der, og han er norsk da, og så holdt vi på da, og så dro jeg over. Men problemet mitt da var jeg liksom sånn offensiv spillende bekk da. Så kom jeg over dit, og den eneste nordmannen alle kjente til var jo Tollefsen. Ja, ikke sant, ja. Så som bare slåss og taklet. Mm. Og så ble jeg introdusert som liksom den nye norske Tollefsen, så alle skulle drive og slåss med meg og sånn. Ah. Så det var litt stress, og så var det, jeg tror, den gangen så, jeg ante jo kunne ingenting liksom. Så den gangen var det liksom vanskelig å vite hva man gikk til. Men det var en kul opplevelse. Du ble liksom hentet i limousin på flyplassen og kom dit, og så sto liksom, det var første gang jeg hadde køller med egen navn på, for å si sånn. Ja, kjøpte ikke de selv. Nei, de tenkte ikke å kjøpe seg. Og de tok jeg med hjem, ja. Så ja, det var ganske fett, men det ble jo ikke noe ut av det. Og så skulle jeg liksom på college og litt sånne ting, men ja. Og nå driver jeg med skjult kamera og puster opp kontoret til Oskar Westerlind og sånt, for eksempel. Det er gøy det også. Ja, men det er ganske langt unna.